Takk for en interessant debatt på et veldig viktig tema, men jeg hører jo at det nærmer seg valgkamp. Og da må jeg få lov å si at en av de tingene denne debatten har avslørt, det er på en måte Arbeiderpartiets bruk av retorikk. Kanskje særlig representert for Arbeiderpartiets nestleder. For det høres ut som at det ikke er et så stort fritt handlingsrom og frie midler ute i politidistriktene, betyr at det er mindre politikraft. At øremerking betyr mindre politikraft. Nei, det betyr at det er flere politifolk, og det har vært litt mindre penger til biler og utstyr og investeringer. Men det betyr mer politikraft. Det er mer folk der ute. Det er mer som jobber i politiet. 1755 flere årsverk. 900 flere polititjenestemenn. Og vi går på en politidekning som var i 2013 1,71 per 1000 innbyggere til 1,82 per 1000 innbyggere. Så viktig å si at fordi man nå har funnet et hull, et sted, hvor vi har brukt penger på det vi sa vi skulle gjøre i 2013 i valgkampen fra regjeringens side, så betyr ikke det at det ikke er politikraft, det bare betyr at det er flere folk, og at vi har litt for lite penger på de frie midlene. Den andre av samme typen er jo når man kritiserer spørsmålet om detaljstyring på den ene siden, og på den andre siden kritiserer at man ikke har fulgt godt nok opp på det flertallet gjorde i forbindelse med politireformen. Altså politireformens konklusjoner på Stortinget betød at statsråden må være mer detaljstyrende enn regjeringen i utgangspunktet hadde tenkt å være. Og jeg regner med at enhver statsråd jeg har skal følge opp det Stortinget faktisk gjør, og dermed følge opp de ganske detaljerte instruksene som er gitt i det flertallet på Stortinget, og da blir det litt mer detaljstyring. Og så er det ikke slik at det betyr at vi ikke har sett de utfordringene som nå er kommet i denne rapporten. Det er jo derfor det ligger 295 millioner kroner mer til frie inntekter ute i distriktene i budsjettet i høst. Og vi har lagt 100 millioner ekstra knyttet til utstyrspott inn i budsjettet nå, for vi har sett at det har blitt en ubalanse når vi har ønsket denne klare, tydelige prioriteringen av flere stillinger. Men mer kriminalitetsbekjempelse blir det, bedre beredskap blir det nettopp av begge deler. Og la meg da si at til kultur og ledelse så er det svaret som er gitt, det er altså at det kommer en egen sak til Stortinget, eller en egnet sak til Stortinget, basert på at man nå har en gjennomgang av kultur- og ledelsesgjennomføringen i forbindelse med politireformen. Og så er det sånn at vi har styrket på IKT-krim, vi har styrket NSM, vi har blant annet nå i vår etablert felles cyberkoordineringssenter mellom tjenestene, nettopp for å stå sterkere i møte med akkurat de tingene som vi nå ser utfordrer seg. Og det er riktig at vi også har mer kompetanse, men jeg er enig med representanten Støre at vi trenger nok enda mer politikompetanse på disse områdene. Og det er en av grunnene til at jeg er så sterkt for en politireform. For den bidrar til å gi større fagmiljø og muligheten til å styrke de tunge kompetansemiljøene som vi må ha sterkere enheter for å få.